Yo. Yo. We're back in black. Ja, det er så gøy. Yes. Deilig å være tilbake. Det er faktisk veldig deilig å være tilbake. Ja, det var veldig bra med deg i går å bare si, ja, er du klar i morgen da? Hver søndag, mann. Veldig tatt på senga. Ja, ass. Yes. Det er bra. Jeg føler at vi må i hvert fall stille opp liksom og gjøre det her. Ja, det er noe med det. Ta på meg en kapp siden vi på kamera. Nei, fuck det. Men ok. Jeg tilbake fra Mexico. Jeg har vært på Anarcapulco. Kanskje, jo, definitivt verdens største anarki-event. Men også kanskje verdens største krypto-event. Det var så stort, ja. Det var i hvert fall 1000 der. Kanskje ja. 1500 eller noe sånt, gjetter jeg på. Tror jeg. Kanskje det bare var 700 eller noe, jeg vet ikke. Og eventen, som du sa i går, er egentlig sponset av krypto-multimillionærer. Ja, det stemmer. Ja. Jeg møtte jo Sasha der, blant annet, som er dypt inn i både anarki og krypto. Og, altså, det er jo frihet som står som fellesnevner på eventet. Ja. Og det passer jo perfekt med kryptovaluta, og det er... Det var kremen av kremen som var der nå, og på en måte de som skaper ringvirkninger, hva er det man sier, det er stedet å se og bli sett, eller hva man kaller det. Ja. Det er stedet å være, om man virkelig er inne i krypto. Det er nok mange andre eventer som også er det, men... Er du en som beveger innenfor krypto, så er du på Anarcapulco. Du er det. Men sånn, med tanke på sånn beskjeden som ble gitt ut der, var det kun krypto? Eller gikk det ut i andre typer grener i tillegg? Det gikk ut i mange andre typer grener, men jeg vil si at samtlige... Jeg tror ikke jeg møtte noen som ikke satt på krypto der. Nei, ikke selvfølgelig sant? Ikke. Og der har de jo litt der med at det som er så spennende, og det som vi trigget på kryptofinans i november eller desember, eller når vi begynte å lage podcaster, det var jo det at å gi makten tilbake til folket, det at det er et system som er ikke basert på tillit, men på verifisering, som av den grunn automatisk skaper, altså gjør det lettere for alle å skape da, uten at en tredjepart skal komme inn og regulere og gjøre det vanskelig. Det er jo det som også i min bedrift jeg har erfaring fra, at når meg og Knut rocker alt på egen hånd og bare fri flyt og armer og bein i lufta og bare fikk ting til å skje, så gjorde vi det. Men med en gang staten skulle ha et regnskap, så hentet de jo med 40 dager i fengsel eller en bot på 120.000. Nå tok vi boten vel å merke, men ja. Altså sånne type reglementer og ting som det, jo da, selvfølgelig, det er jo, vi kan se det på mange måter, og vi burde levert regnskapet, og vi hadde noe ubetalt skatt som vi måtte betale restskatt senere, som vi fikk inkasso på. Det ble jo bare rot da, ikke sant? Men det er jo vår egen feil på en måte, men samtidig så vi hadde jo en visjon, og det var jo det vi jobbet for. Og det blir for dumt at en tredjepart skal komme inn og gjøre den visjonen vanskeligere. Ja, full av byråkrati i hvert fall. Ja. Så, men det samme er jo et problem hvis du er en bedrift og har en PayPal-konto. Mm. Hvis PayPal syns en eller flere innbetalinger virker mistenksom, så nøler ikke dem med å stenge kontoen din. Nei, nettopp. Sånn at du ikke får brukt de pengene engang, som en bedrift er 100% avhengig av. Ja, veldig avhengig av cashflow. Ja, så det var mye sinne mot government, ja. Som jeg både kjente meg igjen i og var litt frastøtet av. Mm. Fordi jeg har en veldig sterk tro på at at det ikke hjelper å slåss mot fienden, men slåss for en sak. Ja. Eller som jeg bruker alltid Moder Teresa som eksempel, er at
Du kan ikke kjempe mot krig, du kan kjempe for fred. Ja. Ikke sant? Og det, ja. Det er to veldig forskjellige ting. Mm. Samtidig som, ja, så det var litt sånn her på konferansen, var litt sånn her, wow, ok, slapp av, jeg vet ikke hvor langt du kommer med å være så sint på samfunnet rundt deg og på government og autoriteter. En liten følelse av en sånn her umoden anarki eller, ja, ok, la meg få gå hele runden så jeg kommer til poenget. Det var en liten følelse av at det var en umodenhet i anarkismen der i forhold til jeg er sur på autoriteten som bare som hvordan var oppveksten din, liksom, er det noen som sitter igjen her type ting. Samtidig som jeg ble introdusert til anarki, til den delen av anarki som er bare helt fantastisk nydelig, frihet, rett og slett det ene ordet. Rett og slett, ikke noe komplisert, enkelt og greit, det ene ordet, frihet. Sånn, om du vil vise puppen, eller om du vil sitte og gjøre din egen greie hele dagen, eller om du vil røyke en, eller om du vil skape stort, eller, ikke sant? Det var alle mulige slags folk der, multimillionærer i 20-årene til ikke sant, serieentreprenører, til bedrifter, til dansere, til jonglører, til musikere, til content creators, til alle som på en måte prøver å skape noe og er lei av at noen skal holde det igjen på noen som helst måte. Ikke sant? Og det digger jeg. Vi bodde jo blant annet med Cedric, som har startet noe som heter Muse, som prøver å gi musikken tilbake til folket da, og royalties, og løser den knuta der, og har gjort det ganske bra, holder på å gjøre det ganske bra, en blockchain som heter Muse, hvor du da etter hvert på en måte kan, ja, delegere og sortere, altså det royalty-sirkuset er jo helt umulig. Jeg for eksempel har jo en video ut av meg som danser i gaten i Oslo med Tore Pang sin sang, Løkke Mafia, eller hva han heter. Dritfett sang, dritkul artist. Jeg kontakter artisten, Tore, ja, bare bruk den. Ok, så bruker jeg den på YouTube, allikevel så demonetiser de meg. Ikke sant? Så hvor er det ligger om jeg setter bruke ukesvis eller lang tid på å prøve å finne ut av hvordan jeg skal klare å få rettighetene til akkurat den ene sangen, til akkurat den ene videoen, som er bare en liten detalj av mitt personlige brand og min kreative utfoldelse. Så det er veldig komplisert, det tar mye tid, det er mye byråkrati, det er mye rot, vi er lei av det, ikke sant? Så det var en litt sånn sinne der som jeg respekterer og er enig i, samtidig som den friheten og den der lysten og den gleden og den der ansvarlig bruk av dop er et godt eksempel. Penger, ikke minst, blockchain, ikke sant? Så alt bare smelta sammen til en helt rå greie. Så jeg anbefaler alle å dra på Anarcapulco i Mexico 2019. Jeg skal ha med deg i hvert fall, det er ingen tvil om. Ja, det er gøy du snakker om blockchain og content. Det er jo hovedsakelig internett sin oppgave av å dele content med så lite friksjon med overhodet mulig. Ja. Og nå begynner det å oppstå monopoler og duopoler på nett rundt visse megaselskaper som skal på en måte ha innsyn i ting og tang. Og i den prosessen så begynner ting å virke litt bakvent. Mm. Som for eksempel det eksempelet du ga med YouTube. Mm. Det er masse content creators der ute som ikke nødvendigvis har det problemet, men står nå overfor merkelige spilleregler som YouTube legger på mennesker som er avhengige av YouTube. Altså, de er jo på en daily YouTube-grind. Ja, ja. Og de gjør det 18 timer om dagen. Ja, de gjør det vanskelig for YouTube-personligheter å legge ut ting på YouTube. Og det er jo bakvendt. Ja, det er det. For YouTube er jo ingenting uten content creators. Ja. Ja. Altså, akkurat som det virker som de blir liksom redde for de som gjør det så bra at wow, de tar for mye av kaka.
får jeg følelsen for, og da bare, nei, vi må bryte ned på det, vi må prøve å liksom, men det ser ut ikke til å fungere til fordel, og jeg en perfekt målgruppe for YouTube, jeg sånn, jeg har en decent amount med subscribers, jeg lager bra content, så bra jeg kan, og jeg liksom, jeg ikke langt ifra liksom en av de haiene, eller valene, eller hva jeg skal kalle det, men jeg langt ifra ikke noe engasjement heller, så jeg burde jo være på en måte, tenker jeg da, jeg burde være en som benefiter bra, en som YouTube tenker at han her burde vi mate, han burde vi liksom hjelpe til å skape mer. Gi han insentiv for å lage mer content på vår plattform, som igjen tiltrekker publikum på vår nettside, som ser reklama. Nettopp. Det er jo businessmodellen deres. Yes, og jeg blir mer og mer frastøt da. Så jeg elsker YouTube, men likevel så ser jeg at faen, YouTube begynner å vokse i en sånn rar retning hvor liksom må lage 10 minutters videoer for å kunne bli monetiset. Klarer ikke å gjøre musikken royalty free, selv om jeg fucking spurt artisten direkte om jeg kan bruke musikken hans. Og videoer blir demonetiset sånn helt uten grunn. Ja, så, og jeg har sett, ikke sant, du er, Fred har slitt jo med det samme, Andrew til og med millionervis av subscribers, sliter med det samme, altså, ikke sant, det er noe der som er liksom knotete, men så legger jeg en artikkel ut på Steam mitt, så plutselig, vipps, så har jeg $25, fordi 25 stykker har lest den, mer eller mindre, og de har hatt muligheten til å upvote meg, det er jo sånn det skal være, på en måte, jeg, en content creator skaper en verdi, andre mennesker føler at det er en verdi, så de ønsker å bidra. Verdi, altså hva er verdi da, ikke sant? Det sånne type spørsmål ble jo tatt opp i Mexico hele tiden. Ja, hva er verdi? Hva er verdi? Det er en diskusjon som kan gå lenge, lenge, men uten tvil oppmerksomhet har blitt en verdi. Ja. En økende verdi. Oppmerksomhet har alltid vært en form for verdi, men i dag, hvor vi blir bombardert med informasjon, så er oppmerksomhet superverdifullt. Og du ser jo liksom hvordan internett er bygd, PC-ene våre, mobiltelefonene våre, er bygd for å ta oppmerksomheten våre. Du har push-notifikasjon på telefonen din, for at du skal gi mer oppmerksomhet til den tingen du har i lomma din, liksom. Det er liksom en kamp om oppmerksomhet hele tiden. Oppmerksomhet, ja. Kamp om oppmerksomhet. Oppmerksomhet, det er veldig... Ja, kan man jo grave et kaninhull bare... Bare i det, ja. På det ordet. Ja, ja, ja. Og meditere på det en stund, og synse rundt det. Snakker om sola som skinner, da, si. Ja. Nei, så det var bra. Det var veldig bra. Og jeg merker, som du nevnte med internett, at det er jo liksom veldig, virker som det er et nytt paradigma. Akkurat som internett var et nytt paradigma. Og det tok jo 10 år for internett å skape røtter, Ta form. Og det kommer til å ta 10 år før det her. Altså det er midt i formingen, og det er jo kjempespennende. En ting er at alle som engasjerer seg i det har et ligger 5 steg foran i forhold til å ha muligheten til å bli finansielt frie. Men en annen ting er jo teknologien og prosjektene som skjer. Det er kjempespennende, masse spennende. Men tenk om en fin segway over til, vi tenkte at vi kunne nevne et par prosjekter du, som drives på blockchain. Ja. Før vi går over dit, så har jeg i det siste så har jeg hatt mye å gjøre, og så har jeg ikke følt så mye med på blockchain og pris sånn generelt, bare blockchain, ikke så veldig mye. Og det har ført til at jeg har liksom fått litt tid da, ubevisst, til å tenke over ting og tang, som når jeg begynner å snakke om det på nytt igjen, så begynner jeg å se andre perspektiver litt dypere da. Sånn, ting jeg finner interessant med blockchain, mer interessant enn det jeg gjorde tidligere. Som for eksempel, jeg synes at ideen om blockchain er fet, og hva den gjør til
for oss som bor i Vesten og har alt liksom det meste dekka. Og, men jeg begynte å tenke mer og mer på dem som ikke har det så veldig mye dekka. Mm. Og ikke har en stat som backer dem uansett hva som skjer. Og ikke bryr seg om de får brød på bordet. Og hvorfor de ikke har tilgang til samme service, mm. sånn som vi har. Fordi en bankkonto er en service vi er privilegiert å ha. Mm. Og sende verdi mellom hverandre og betale regninger og ha penger. Ikke sant? Og det har jo ikke dem. De har ikke muligheten til å nesten ha penger engang. Mm. Og de... Og så plutselig så kommer det et nytt system her, hvor du ikke trenger å fylle ut noen papirer som ikke bryr seg hva din bakgrunn er. Hvem du er. Hvem du er, jobben du har. Mm. Du kan, forutsatt at du har teknologi, PC-mobil, så kan du bli med mm. på et betalingssystem. Og du kan også, hvis du er en liten høsler da, ned i Thailand eller Filippinene, eller ja, nevn et fattig land liksom. Ok, jeg har lyst til å åpne butikk og selge mango. Og så i stedet for å dra gjennom en hel haug med papir og krav fra Visa for å begynne å ta imot betaling, så bare, nei, jeg skal bli en bitcoin merchant. Ja, og avgifter. Jeg skal bare sette opp en konto som har en bitcoin-adresse, og så er jeg ferdig. Mm. Du kan bare delta i systemet en gang. Det er ganske magisk. Det er ganske magisk. Da er vi et steg nærmere. Da er vi et steg nærmere. Å ha et global system som er nøytral, og som har potensialet til å være korrupsjonsfritt. Ja, ja. Enkelt og greit, ja. Ikke noe tull, altså sånn som jeg begynte min entreprenørkarriere ved å selge fisk til naboen. Sånn, skjønner du hva jeg mener? Så enkelt, altså ja, ja. Du kan, skulle jeg måtte gjort noe som helst annet enn å bare, ikke sant, gå ut døra og bort til naboen og samle inn penger med den fisken som da stefaren min hadde fisket. Hvis jeg måtte gjort noe mer, det hadde aldri skjedd. Nei. Og der... Er det mye som blir kappa, altså? Jeg tror ja. Man spenner bein på fattige og fattige land i, når det kommer til innovasjon og entreprenørskap av den grunn, rett og slett. Mm. Det er ikke lett. Mm. Hvordan gjør det lett, så er det en helt annen ballpark, ja. Mm. Det er interessant å se markedet nå. Vi er jo åpenbart i en nedgang. Åpenbart ja. Ja, ja. Nedgang ja. Og personlig så tror jeg vi ikke Jeg tror ikke vi er ut av nedgangen enda. Når det skjer, det tør jeg ikke å si. Det er gøy å lære, gøy å erfare denne nedgangen. For den har vært lengre enn jeg trodde, skal jeg være ærlig innrømme. Og Kors, han ene vi bor med, han mener at den fortsatt kan gå ned til 5 bitcoin, vil jeg merke. Og før den begynner å gå opp igjen. Og 5? 1000, ja. Åja, ok. Bare... Ikke 5, men... Bare da. Da snakker vi krasj, eller? Neida. Det gjør nok ikke, men... at den kan gå ned til 5000, ja. Det er nesten sånn at... jeg skulle gjerne likt å sette at den gjør det, bare for å liksom dra med seg den siste... bekreftelsen, den siste selvtilliten, hvis du skjønner jeg mener. Ja. For da vet du at den aldri kommer til å gjøre det igjen. Men, ja. Men samtidig så kan den også fint finne på å bare fortsette å sånn begynne nå, liksom legge seg litt sånn, rette seg ut med vinden og sakte begynne å gli oppover igjen nå sånn utover de neste ukene, kanskje måneden. Det her med pris og investering og trading er et sirkus for ja. Meg. Og da er vi jo plutselig over på trading, ikke sant? Ja. Som er, som skjer veldig fort. Ja. Det skjer veldig fort. Ja, og det her for veldig mange er et spill hvor kapital flyter fra en plass
til en annen. Mm. Og det mange som har lyst til å liksom få så mest mulig profitt ut av det her. Mm. Og et konsekvens av det er at markedet går ned, går ja. Opp og blir volatilt som bare det. Ja, ja, og du hvis du en trader da, mm. så du med på et zero sum game. Det er nesten ja. Som å bli med i en kasino. Det er, ja. Det er noen som taper på slutten av dagen. Ja, ja. Hvis du satser feil retning, så er det noen andre som tjener på det. Ja. Så er det andre som velger liksom å bare holde. Ja, derfor er det, ja, ikke sant? Men tryggest er å bare holde. Ja, ja, ikke sant? Og det vi må innse er at det er mennesker med helt vill konkurranseinstinkt. Mhm. Med i det spillet her. Det er ikke bare vi som holder som er med. Det er jo folk som blir ivrig på å se prisen gå lavere og lavere. De blir gladere av å se prisen gå lavere og lavere. For to grunner. De har en short position gående. Ja. Så jo lavere den går, mer cash enn dem. Ja. Og at de er klar over at de står overfor en teknologi som ja. Har potensialet til å revolusjonere betalingssystemet på planeten. Kommer til, ja, ja, ja. Og muligheten for å liksom mm. få det til en relativt billig penge er jo en fest. Ja, det er en fest. Og så går det enda lengre. Det er også fuckers som har satt i gang sånne trading bots med algoritmer som også er med på å manipulere og påvirke det markedet her. Mm. Så det er weird, ass. Ja, det er ikke super weird. Skal man begynne å daytrade eller liksom trade, så er du, da skal du være villig til å tape. Altså da leker du med penger. Ja. Det er akkurat det du gjør. Ja, det er det du gjør. Og som du sier, det er en zero sum game. Det er jo sånn, penger flyter jo frem og tilbake. Det er jo bølger. Ja. Om du ser på verdensskala eller innenfor ulike områder, så er det jo det som skjer. Ja. Det er liksom bare, vi er alle med på et sånt samspill av at penger flyter frem og tilbake, enten vi vil det eller ikke. Ja. Så kan man på en måte finne seg sin trygge lille hule inn i det, eller så kan man være med på hele berg-og-dalbanen og ta konsekvensen av det. Men det her minner meg, eller ikke sant, det her tilsier jo også at det er ganske usikkert det system, pengesystemet vi har i dag. Det er bare det at vi vet det ikke så godt, fordi vi har bare sett det crash i liksom 1990, igjen i 2008, litt sånn der, sånn, som ikke har, jo det har hatt store ramifikasjoner, men det har ikke hatt egentlig, det har ikke i nærheten hatt så store ramifikasjoner som det kan ha i nærmeste fremtid. Altså alle pengene vi bruker i dag på vanlig basis er bare basert på luft. Ikke sant? Det er, og gjeld. Og gjeld, ja. Og hva i all verden betyr det egentlig? Hva betyr det at det er basert på gjeld? Altså hva? Vi er bare liksom en dot inni et eller annet svært system som egentlig ikke, det er en vippe som egentlig ikke er i balanse i det hele tatt. Ja. Så der er jo det kjempekult at blockchain-teknologien nå kommer med en metode som gjør playing fielden even igjen, og gi muligheter til blant annet fattige land i hele verden. Ja, altså hallo, det er akkurat som internett. Det er ikke noe tvil om at internett har gjort verden bedre. Nei. Det er ikke et spørsmål. Så get on it. Det som er for meg da, når jeg begynner å tenke på det, en av de mest imponerende aspektene av blockchain, det som heter governance. Hvordan visse programmører bak forskjellige typer assets som Bitcoin, som Ethereum, som NEO, og så videre og så videre, velger å skape en governance-modell. Med andre ord, hvordan skal du få systemet her til å gå rundt? Fordi det er et helt annet, det er helt, en helt annen regelbok du følger hvis du har en sentralisert server. For det er veldig enkelt å opprettholde. Du har en gjeng, ja. Du har en gjeng med folk som har tilgang til koden og serveren og bla bla bla, ja. Og vi gjør endringer som vi mener er riktig. Mm. Men nå har du ikke det.
nå har du veldig mange deltagere, og alle sammen ser samme kode, og alle sammen ser samme ser det samme. Og hvordan skal du holde systemet korrupsjonsfritt blant aktører som ikke svarer til noen? Ikke sant? Hvilken modell er det du må kjøre sånn at alle sammen forholder seg på et ærlig vis? Og da begynner... Det er så fett, altså. Ikke bare... Ja, ja, da begynner... Ja, det er jo... Det her er jo game theory. Å tenke ut... liksom brikke etter brikke langt nok i spillet. Fordi vi starter liksom... vi har en betalingskanal mellom meg og deg. Og så kommer det et spørsmål. Ja, men hva er det som får Morten til å holde han ærlig? Og så setter vi inn en faktor til. Og så stiller vi spørsmål. Ja, men hva gjør... Hvorfor er ikke... Hva er sjansen for at Navid er ærlig her? Og så enda en, enda en, enda en. Så holder vi på med teorien våres, helt til vi kommer frem til det vi tror er et bra system, da. Ja. Det er sånn, det er sånn de her sitter og tenker. De tenker game theory. Ja. Hvordan kan vi dra spillet? Ja. Sånn at det faktisk opprettholdes og funker. Ja. Utrolig masse kule løsninger på ulike problemer som jeg ble presentert for der borte, og som hele tiden blir presentert for i blockchain-miljøet, altså. Ja, husker du noen av dem? Nei, ikke sånn after the top, men jeg liker mentaliteten, og jeg liker hvordan mennesker som tiltrekkes til miljøet med en helt annet insentiv enn hvordan folk blir tiltrukket til å være en koder i en startup bort på Startup Lab, for eksempel. Der er det ganske klart og tydelig. Jeg jobber her fordi jeg ønsker å tjene penger i denne bedriften, og vi ønsker å vokse denne bedriften sånn at vi kan tjene mer penger. Er du heldig, så jobber du i en bedrift som har en god visjon og gode verdier. Er du ekstra heldig, så jobber du i en bedrift som har et reelt, som tenker stort, og som ønsker å faktisk skape en reell positiv innflytelse i verden, og du kjenner at du har en mening med det, og sånn, men det er sjelden vare. Men i blockchain-miljøet så er ikke det så sjelden vare, og du ser til og med at folk frivillig jobber med prosjekter og ulike prosjekter og bruker tid og energi ut av livet sitt for å bygge en bedre verden. Altså det er noe med den energien der, altså, som får folk til. Det er noe som skjer nå. Det er liksom, dette er nytt og spennende, og det fungerer, og det er givende for alle. Det er ikke rart at, for det appellerer til hjertet, rett og slett. Det appellerer til den der the bigger self, the bigger vision. Det går jo også mye tilbake til at vår generasjon ser veldig klart og tydelig at systemet vi har i dag er fullt av korrupsjon, ja, fra øst til vest. Ja. Og det funker selvfølgelig, men det er veldig mye som ikke funker heller. Og når vi tenker på tanken at hvis det systemet her skal fortsette fremover på den måten vi gjør nå, så vil ting bli bare mer korrupt. Ja. Og det går ikke. Ja. Jeg tror det er også det som driver jævlig mye av blockchain. Det er forhåpentligvis ting som ikke er sentralisert. Det er liksom ikke makt som ligger hos et få, som hos få mennesker, som kan manipulere det til sin egen vilje. Tenk da, tenk om Joe Rogan sin visjon om voting på nett faktisk går i oppfyllelse. Det tror jeg. Det tror jeg også. Jeg vet ikke når. Nei. Men før eller siden, tenk om man klarer å bevise, og det er helt, man kan være helt trygg, helt sikker, helt selvsikker og rolig, og vite at det finnes ikke en nubbsjans for korrupsjon, og at du faktisk kan stemme på hvilke normer og regler vi skal leve etter her i verden. Holy. Da kan det skje ting, altså. Ja. Og det der som jeg sier nå, at ja, du kan være helt sikker på det, og sånn, så er det veldig lett å tenke at ja, det skjer ikke, kompis. Det er alltid en måte å hacke på, liksom. Men det er der blockchain kommer inn i bildet, fordi hack, altså alle ser alt, da.
det er gjennomsiktig, akkurat som du på en måte, det er som et, det er nesten som en psykologisk paradigmeskift i forståelse, hvor du på en måte hvis du vet at du føler tankene dine da, så vet du det som en sannhet, og så kan du leve livet ditt ifra det. Men om du ikke vet det, så er du jo sikker på at eller så tror du jo at du føler omstendighetene dine. Og så lenge du tror at du føler omstendighetene dine, så må du jo prøve å kontrollere omstendighetene dine hele tiden for å få deg til å føle deg bra. Mm-hmm. For alle vil jo føle seg bra. Mm-hmm. Og det samme her, med, hvis du tar det over og fører over i teknologi, så ser du at det er bare et paradigmeskift om at ok, her er det fullt transparent, her er det helt transparent. Så det vil si at det er gjennomsiktig. Det vil si at jeg kan se alt du gjør, du kan se alt jeg gjør, alle kan se alt vi gjorde, og så videre og så videre, og det går bare hele veien. Så det vil si at jeg følte meg trygg til å liksom legge utstyret mitt hvor som helst der. Jeg bare følte, det er en, var en energi der, og at, også i vendingen vår, også sånn, og de som er tiltrekket i den retningen her, at det er en given da, at vi ønsker hverandre bra, og det er det som vinner til sist, og det er en, det er det større bildet da, jeg prøver å peke inn mot. Og folk hater jo forandring. Så når når du presenterer et system som det her til til folk både i vår generasjon og den eldre generasjonen. Mm. Det første som blir sagt er jo nei, vi har jo allerede noe som funker. Jo, det funker, barely. Ja. Det er mye problemer. Det funker, men det er jævlig mye problemer. Det er jævlig mange utfordringer. Ja. Vi har liksom et helt folkeslag som flykter fra hjemlandet sitt. Ja. Og måten de håndterer penger på er å jobbe, og så sender de en god del prosenter hjem igjen. Mm. Men en god, altså, det er så mye penger som forsvinner når de skal sende penger hjem igjen. Mm. Bare det i seg selv er jo en milliardbusiness for Western Union og dere Forex-gjengen. Mm. Hvor kan ikke de bare sende penger hjem til mor med en gang da? Med en eneste gang for en minimal avgift? Mm. Hvorfor må mamma vente 3 dager? Ikke sant? Ja, ja. Ja, og så hvorfor i det hele tatt skal man måtte... Ja, ikke sant? Hvorfor har ikke hun penger? Ja, jeg tror jeg mener, altså hvorfor kan ikke hun også ha... Det går veldig fort ned til sånn fundamentale spørsmål rundt hvordan vi driver hele verden. Og denne nye disruptive teknologien og måten å tenke på, den river jo røtter helt i dybden, ikke sant? Vi tar det jo, vi går jo rundt hver dag og liksom vi tenker jo ikke på at hvor mye jævelskap som egentlig skjer i verden til enhver tid. Krig, ikke sant? Og alt er styrt av penger, hvordan pengesystemet fungerer i dag, så det kan virke nesten for godt til å være sant, det kan virke for stort til å fikses, det kan virkes som liksom, oh my god, get a grip, våkne opp liksom, det er ikke så lett, eller liksom sånn, alle de tingene der. Men faktum er at, ikke sant, se på internett, det er positivt og negativt, eller sånn, men se hva det faktisk gjør på statistikken, ikke sant, se, det har aldri vært så lite fattigdom i verden som det er nå, aldri vært så lite krig som det er nå, vi har aldri vært så connected som vi er nå, vi har aldri forstått så mye andre kulturer som vi gjør nå, vi har aldri hatt så mye aid som vi har nå. Altså det er så mye statistikk og så mye positivt. Altså polio finnes jo nesten ikke lenger, ikke sant? Og det er bare der har liksom evnen til å fly, evnen til å, ikke sant? Teknologi da, generelt sett er jo det som har gjort verden bedre. Så det også er jo, ja, jeg vet ikke helt hva poenget mitt var der, men det er spennende. Kan vi ikke prate litt om hvilke prosjekter du er investert i? Bokstavlig talt investert i? Ja. Så jeg sett over
hvilke prosjekter som har hatt relativt bra performance helt siden januar, og liksom begynt å flytte mer funds over på det. Fordi det virker sånn som, ok, her har vi faktisk både lederskap og utvikling, og ja, det går tydeligvis riktig plass da. Markedet stemmer her, og så er det andre plasser hvor det bare, oh shit, her er litt for volatilt her. Ja. Men for å gjøre det jævlig kort, så er det basically Bitcoin, Ethereum, og dem som er kanskje, ja, ikke ukjent da, men mindre kjent, ville ha vært NIO. Ja. Lisk. Ja. EOS. Ja. Og jeg har investert, men jeg vet ikke hvor investert jeg skal være i fremtiden. Men også Stratis. Stratis, ja. Hva er Stratis? Så de er en, de fokuserer på å være en blockchain as a service, rettet mot svære bedrifter, enterprise. Ok. Så, og de har en blockchain hvor du kan bruke et programmeringsspråk som heter C#, som er liksom hele Microsoft-universet da, ja, er ganske C# tilpasset, ja vel, har jeg forstått. Så det er jævlig mange programmører som er der. Ja. Og det er basically, Ethereum med en twist da. Ok. Ja. Og så de har sin egen blockchain, men de på en måte promoterer det og legger det til rette for bedrifter, ja, slik at bedrifter som nå er sentraliserte kan jobbe, begynne å jobbe sammen med Stratis og få sine produkter og tjenester og ja, kommunikasjonsverktøy som over på blockchain. Ja, riktig. Så ja, de går til Stratis for eksempel og sier, ok, vi vil benytte oss av makten bak blockchain. Ja. Vi vil bruke Stratis som en tjeneste. Hvis jeg da som bedriftseier sier, ja, men kan ikke jeg bare gå til Lisk da, som vi også kan fortelle hva er. Eller kort oppsummert, en blockchain hvor du kan lage applikasjoner på. Ja, så Stratis hva er liksom altså, da kan jeg som bedriftseier si, ja, men jeg går heller bare til, da lager jeg jo heller en, bare en egen apper på Lisk, siden Lisk har gjort det så brukervennlig å lage så, apper. Ja, ok, eller? Ja. Så hvis vi, ja, kanskje det er noe med integreringen bunn, der eller? På bunn så er Ethereum, ja, Lisk, NIO og EOS plattformer. De er plattformer, så de ligger ved siden av hverandre. De konkurrerer på en måte, ja, eller? Ja, ja, de gjør det, ja. Men de, så langt jeg vet, så er det noen forskjeller her, ja, hvor de mener at de er bedre. Ok. Så, og så har det også noe med visjon å gjøre også da. Ja. For eksempel Ethereum prøver jo å være en helt ny plattform for et desentralisert internett. Ok. Ja. Så de vil at hvem som helst, både en gjeng med kodere, kan kjøre en ICO, lage en bedrift, lage en app, plattform, på blockchain. Nei, ja, på Ethereum blockchain. Ja. En svær eksisterende bedrift kan bruke Ethereum sin blockchain som en tjeneste. Ja. Og er liksom tilgjengelig for alt og alle. Så de tenker jævlig svært. Ja. De tenker pest svært. Du sa internett. Ja, de prøver å være liksom web 3.0. Så, altså, faktisk internett, så de prøver, de ønsker at du og jeg heller skal bruke Ethereum i stedet for routeren jeg har under. Ja, de vil på en måte gjøre Ethereum om til en plattform som ligner på internett som vi har i dag, bare at alt er desentralisert i stedet for. Okay. Så alle appene du kan bruke på web 3.0, som kanskje er støttet av Ethereum, hvem vet, ja, er desentralisert. Alle appene, men altså selve nettet, er det sånn at det da, Ethereum sin visjon er at jeg skal, i stedet for at jeg kobler meg på wifi hos Get, så kobler jeg meg på Ethereum? Nei. Nei. Nei, jeg tror ikke det.
Du må nok fortsatt være tilkoblet på internett. Ok. Ja. Men så når du er tilkoblet på internett i dag, ja, og besøker Facebook, ja, så blir jo alt kjørt på Facebook sine servere. Ja. Per definisjon så eier ikke du samtalene jeg og du har med hverandre på Facebook. Det eies av, ja, av Facebook, fordi, ja, det er på deres servere. Ja, ja, ja. Men her, deres servere ligger jo også på et nett, eller? Altså, hvordan? Det er tilkoblet internett, ja, men du har mange noder, eller for å gjøre det enklere da, du har mange miners, okay, som er med som databaser. Du har, nå snakker du om internett, eller snakker du om Ethereum? Ethereum, for eksempel. Så, ok. Så du har, jeg og du stiller opp med masse CPU-er, ja, sånn som du kan, som, ja, du gjør med mining i dag, ja, ikke sant? Ja, ja, datamaskiner, ja. Ja, på Ethereum-nettverket. Ja. Kobler oss på, og så, ja, sier vi stiller opp med elektrisitet og tid og penger, ja, og registrerer transaksjoner, ja, og er med på å opprettholde Ethereum blockchain. Ja. Så en konsekvens av det er at det finnes ikke en database, en plass som styres av ett selskap, men det finnes tusenvis av databaser overalt, ja, som ingen har sentral styring over. Ja. Og det hele det her utgjør nå et system. Ja. En plattform. Ja. Der hvor jeg og du kan stille opp, kommunisere. Ja, der hvor informasjon flyter, ja, frem og tilbake, alle sammen er klare over hva de gjør. Ja. I tillegg til at du kan legge informasjon på toppen av det her, ja, du kan veksle verdi mellom ja, personer som velger å delta, ja, i det nettverket, ja, ja, her. Du må jo fortsatt ha internett. Du må fortsatt ha internett. Men hvorfor sier Ethereum da at det skal være et alternativ, eller det nye internett? Fordi det er en helt ny måte å drive og nettet på. Å bruke internett på? Ja. Ok, så det blir på en måte som en second layer over internett, men det første laget, på en måte. Riktig. Ja. Riktig. Eller det første andre laget, da, eller, ja, hva skal jeg kalle det. Ja, ja. Så det er helt riktig. Du har first layer, som er da Ethereum. Nei, internett. Ja, ok. Ja, hvis du tenker sånn, ja. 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 Så web, internett i seg selv, ja. Ja. Mm-hmm. Ja, ok. Ja, da er jeg med, for det, ikke sant, det var det jeg trodde kanskje Ethereum prøvde å på en måte bytte ut. Internett, ja. Bytte ut internett. Nei, de prøver nok bare å revolusjonere hvordan internett brukes, ja, i dag. Ja. Ja, ikke sant? For internett brukes jo gjennom for eksempel Get eller ja, de leverer signalet til signal. Det Er det noen blockchain prosjekter som leverer internettsignaler? Ikke som jeg vet. Men de er jo til en viss grad, eller de var nøytral. Det begynner å bli mindre nøytralt, sånn internet providers. Fordi de skal jo egentlig bare levere et signal til deg, ja, og så driter de i hvilken server du bruker. Om du bruker, ja, Google sin server, ja, om du bruker Facebook sin server, ja, doesn't fucking matter. De bare leverer et signal til deg med en, ja, viss hastighet. Ja. That's it. Ja. Og nå kan du da bruke signalet til å få tilgang til et desentralisert internett. Ja. Mm-hmm. Så det går dypere da, så Ethereum altså? Ja, generelt desentraliserte plattformer. Ok. Så la oss ta Web 3.0, eller blockchain, som et utgangspunkt. Ok? Så du har first layer, som er for eksempel Ethereum. Ja. Det første laget. Ja. Her kan du begynne å, her har du liksom databaser, ja, folk som stiller opp som, ja, miners. Ja. Og du har også muligheten til å programmere oppå den plattformen her. Ja. Men du kan også lage second layer application på toppen av Ethereum, ja, blockchain, ja, som for eksempel Omise Go. Ok. Ja. Dem er en second layer blockchain application. Som ligger på Ethereum. Som ligger på Ethereum. Ok. Og de prøver å gjøre Ethereum blockchain bedre ved å gjøre payment enklere på toppen av Ethereum. Det er derfor Ethereum ikke har en ambisjon om å være en payment løsning. Nei, for de skal være en plattform. De vil være en plattform hvor folk kan lage en payment løsning på toppen, ja, av. Og andre ting, eller? Og andre ting, som for eksempel Augur. Ja, ok, så Augur ligger på Ethereum. Ja.
Augur er kjempespennende, sjekk ut det. Ok, men da blir neste spørsmål, hva er forskjell på Ethereum og EOS? Ok, så jeg må holde tunga rett I munnen nå. Nå grilles du her. Det bra da, det bra at du tester meg. Da får jeg også vite hvor jeg trenger å lese opp mer til neste episode. Og hvis du har noe tilbakemelding, kjære lytter, så skriv det I kommentarene nedenfor over. Heller ikke, boy! Ok, EOS prøver å gjøre mye av det samme som Ethereum gjør. Ja. Men de har sett at Ethereum har scaling issues. Ok. Så de håndterer per dags dato, jeg tror det 10 transaksjoner per sekund. Ok. Fikk du med deg det som heter CryptoKitties? Ja. Det ble kjørt på Ethereum-plattform. Ja. Ok. Så Ethereum I dag benyttes av veldig mange applikasjoner som har kjørt ICOs. Ja. Augur, OmiseGo og så videre og så videre. Ja. The list goes on and on. Og så kom CryptoKitties, som også som en sånn trading-applikasjon, basically, hvor du bytter katter mellom hverandre. Ja, jeg vet det der. Henry kjøpte en. Ja, ikke sant? Ja. Og I tillegg til alle appene som kjører på Ethereum, pluss CryptoKitties som tok helt av, så ble Ethereum-nettverket jævlig tregt. Mye sånn som kan skje med Bitcoin, når veldig mange brukere bruker det samtidig. Ja. Så EOS prøver å gjøre blockchain scalable. Men det må da vel I alle dager med Ethereum også gjøre. Altså hele visjonen, det her kommer jo til å adopteres av hele verden før eller siden. Altså ikke nødvendigvis Ethereum og EOS, men blockchain gjør det. Så de jobber med det. De jobber med det. Men mye av det er jo også lagt over på, spesielt det her med scaling, lagt over på OmiseGo. Mm. Fordi de holder på å utvikle noe som heter Plasma, mm-hmm. som vil gjøre det mulig at Ethereum kan kjøre millioner av transaksjoner per sekund. Mm. Pluss at de holder på også noe som heter Encrypted Sharding. Ok. Jeg ikke kompetent nok til å forklare hva det men jeg har forstått at I stedet for at alle nodene, alle minerne I nettverket håndterer all trafikk samtidig, så vil det bli delegert ut til forskjellige databaser eller minere da. Mm. Sånn at det blir ikke en overload på hele greia, men det blir outsourcet til flere. Sånn at du håndterer de transaksjonene rundt her I det området av verden og, ja, og så videre og så videre. Jeg tror det sånn det fungerer I hvert fall. Ja, ja, ja. Men EOS sier jo at de mener da at de kan kjøre hele Ethereum blockchain I en smart contract. Og det ganske ambisiøst statement. Hva betyr det da? Det betyr at de kan kjøre alt Ethereum kan gjøre I en transaksjon basically. Ja, ok. Alt, og så jeg mener at de så scalable at systemet EOS, blockchain, kan håndtere så mange transaksjoner per sekund at det kan ikke måles med Ethereum engang. Det det de mener. Ok. Og det veldig grandiøs ambisjon. Ambisjon. Ja. Men han har jo en track record da. Han mann bak EOS. Han har jo startet Steemit og BitShares. Okay. Ja, det han, ja. Okay. Så han inne på noe tydeligvis. Kan du forklare smart contracts? Selv om jeg kanskje har gjort det allerede I denne podcasten, men trenger å høre det igjen. Det bare en kontrakt. En automatisk kontrakt som ligger under vår kommunikasjon. Ja, det kan tydeligvis. Okay, så her som ferdig lagd liksom. Så du ikke sånn at du sitter ned også, og skriver en kontrakt. Nettopp. Nei. Nettopp. Så vi skal gjøre et lån. Ja. Og så må vi printe ut et papir. Og så må jeg skrive under på papiret. Ja. Ja. Men det kan bli programmert inn I en blockchain. Så hvis så man ikke trenger å gjøre det for hver gang. Nettopp. Ja. Ja. Og det kan også programmeres inn sånn at hvis noe ikke blir oppfylt,
som står I kontrakten, så blir bare beløpet sendt tilbake til deg. Ja, ikke sant? Programmert inn på forhånd. Og det derfor det så spennende med for eksempel forsikringer og sånn også. Nettopp. Som vi nevnte var inn på sist, tror jeg, hvis jeg husker riktig. Ja, sikkert. Ja. At, Men jeg må, når du stiller meg spørsmålet, så innser jeg at jeg må lese meg opp på smart contracts med det. Bra, kjempe masse nyttig info allerede. Sist men ikke minst, hva har du gjort mens vi har vært I Mexico? Hva har du sittet og lest på? Hva jeg har gjort? Jeg har ikke lest så mye, jeg har skrevet noe jævlig mye. Har du det? Ja, fy faen hvor mye jeg har skrevet. Har du det? Ja. Om blockchain eller om andre ting? Om digital markedsføring hovedsakelig, faktisk. Og jeg og to andre skrev en rapport, og vi brøt ned en side. Ja. Med tanke på forskjellige digitale... Hvilken side ble det? Jeg husker du spurte etter det. Det ble en random nettside I England som selgte kjøkkenløsninger. Okay. Og det var faktisk ganske bra, fordi de hadde ikke skitten sin på plass. Så det var jævlig mye å skrive om. Du, jeg håper dere sender den til de. Ja, det gjør vi. Ja, vi sa det. Ja. Så vi solgte inn på den måten at det her kan være... Innsikt ut av ville helvete for dere. Ja, så dere fikk godkjenning av de først, ja. For dere kunne jo bare gjøre det og så sende de som en Vi support. Måtte ha godkjenning, fordi vi må ha tilgang til deres Google Analytics. Åja, selvfølgelig. Ja. Mm-hmm. Og den vil jeg veldig gjerne lese den rapporten her. Ja, så AS var ansvarlig for SEO-biten. Mm. Og noen andre var ansvarlig for user-friendliness og Google Analytics. Og hvordan basically tolke trafikk da, inn på siden din. Ja. Hva det betyr. Åh, det jo akkurat det jeg aldri har giddet å faktisk gjort. Ja. Jeg har sett på det og sånn og sånn og sånn, men å liksom gå I dybden, det har liksom akkurat vært akkurat... Og det skal ikke undervurderes, ass. Nei. Fordi at basically det du lærer deg da, eller det jeg lærte da, av å liksom gå gjennom rapporten og sånn der, var at du får sinnssyk innsyn I... Hvordan folk oppfører seg på nettsiden din. Mm. Og det gir tegn til hvor dine assets ligger, ja. Og hvor dine svakheter ligger. Ja. Så har du høy bounce rate på en artikkel, ja. Så er det åpenbart at artikkelen suger, og at du ikke bør skrive om kanskje det temaet som problemet, kanskje måten det skrevet på, men noe suger da, og noe må endres på. Og på den måten skal du optimalisere. Ja, visst. Jeg tenker meg, så har jeg har jo en god del kunstakap på området, men altså, tenker litt sånn, men å ha det lille ekstra, det der følehornet fremme, og vite ganske mye om stor klarhet, hvordan brukeropplevelsen er på nettsiden din, og hvordan din målgruppe opplever det, det jo vesentlig. Ja. Det kjempevesentlig. Ja, men som sagt så jeg sto jo mest for SEO. Så jeg lærte jo mest der. Mm. Og det var spennende, ass. Topp 5 SEO tips. Topp 5 nummer 1. Innse at det ikke en engangsløsning, det en prosess. Ja. SEO en prosess. Og med en gang du forstår det, så får du et helt annet syn på SEO. Ja. Og det fører også til en som fører til SEO tips nummer 2 er at du må være fleksibel. Ja. Du kan ikke gifte deg med søkeord. Nei. Liksom, ja, men det her søkeordet mitt, og det forklarer brandet mitt så jævlig bra. Jævlig synd for deg, da. Ja. Fordi the name of the game å ranke på search engines. Ja. SEO tips nummer 3 å gjøre grundig research når du forsker på søkeordene dine. Finn ut av hva faktisk folk søker på innenfor din nisje. Fordi hvis du selger kjøkken, og du søker ny kjøkken når du går på Google, betyr egentlig ingenting. Du må finne ut av hva det majoriteten gjør. Og hvilke søkefraser har relativt høyt volum, men lite konkurranse. Ja. Og dette long tail keywords. Og hvis du klarer å samle masse long tail keywords og integrere det I hjemmesiden din, så du godt på vei.
Fordi da har du masse søkeord og masse søkefraser som ikke har så mye konkurranse. Og da ranker du høyest på dem ordene og de setningene. Og sånn kan du generere mye trafikk. Men det er jo, shit, SEO er jo bare begynnelsen da, på markedsføring. Ja. Nå har du fått trafikk, og hvordan skal du konvertere trafikken? Yep. Det er jo der, det er jo core objective, yep. Conversion. Yep. Vi runder av gamet, vi på både trafikken og conversion, og så kommer delivery. Ja. Ikke sant? Ja. Så må du jo faen vel levere det du har lovt. Ja. Og så skal alt det da være gjort riktig medblandet. Disse institusjonene som kontrollerer hva vi driver med. Ja, ikke sant? Der! Ja. Glattis. Shit. Åh, shit. Men ja da. Men, ikke sant? Se for deg, hvis vi må nok sikkert ha et litt større team da, men tankeeksperiment. Mm. Hvis vi har hatt en nettside gående som selger et produkt innenfor en nisje, ja. Vi kunne bare ha satt opp en Bitcoin, Litecoin, konto, og så kommunisert den som en betalingsmulighet. Ja, visst. Mm-hmm. Ja, ja, du kan jo til, jeg tror du kan sette opp betalingsløsninger for Bitcoin og Litecoin også. Ja, det er noe som heter Bitcoin Merchant, ja. Som er rettet mot bedrifter. Ja. Og nå har jo Bitcoin startet med Lightning Network, som er ja. Helt insane. Ja, det er det. Helt insane. Og det vokser fort. Ja. Hørte noen sa noe at det var irrelevant av en eller annen grunn. Ok. Men jeg vet ikke, det er bare noe som dukket opp fra turen, men jeg tror også at, jeg har også hørt at det er veldig relevant, og det vokser veldig fort, og, men er det noe man kan jo følge med på dem, og så når det blir tilgjengelig for alle, så vil jeg si at transaksjonene går instant. Nærmest instant, ja. Nærmest instant og gratis? Nærmest gratis? Eller gratis? Ja, nærmest. Ja. Mm, fordi i stedet for, se for deg, hvis du skulle ha gått på Starbucks i morgen, kjøpte deg en kopp med kaffe, ja. Sånn, ja, vi må bare vente på 12 bekreftelser på blockchain, ja. Og så får jeg en kopp med kaffe, det er klent. Ja. Du står der bare liksom, ok, ja, ja, er det bekreftet nå, eller? Så i stedet for det, så blir det en transaksjon på blockchain, en transaksjon på blockchain vil åpne en betalingskanal, ja. Som er Lightning. Ja. Og i den kanalen her så kan bitcoins bare flyte fram og tilbake mellom meg og Starbucks. Mm. Og med en gang vi har blitt enige om at du skal ha så mange bitcoins for en kopp med kaffe, og det blir sendt dit og de ser det, så lukkes kanalen og så registreres det på blockchain. Og så ferdig. Mm. Og så lukkes den kanalen sånn at den ikke pengene kan manipuleres frem og tilbake. Right. Så det er en løsning på at Bitcoin faktisk kan bli et global betalingssystem. Altså. Mm. Det er jo det som er visjonen. Ja, cash system. Ja. Peer-to-peer cash exactly. System. Det er det Bitcoin prøver å gjøre. Så, hva er da Roger Ver sitt argument for å skape Bitcoin Cash? Han mente at... Hva er forskjellen på Bitcoin Cash og originale Bitcoin, som vi da herav kan kalle Bitcoin Core? Block size, som jeg har skjønt det. Mm. At du har transaksjoner som skjer på blockchain, og en block har bare plass til så mange transaksjoner. Ok? Ok, ja. Mm. Som tilsier x antall megabyte. Det er derfor det tok lang tid å overføre bitcoin fra local bitcoin til Exodus lommeboka til mora min da hun kjøpte bitcoin. Ja, det er litt mer komplisert enn det. Ok. Ja. Hva var det noe mer i deg? Ok, ja. Ja. Vi har 5 minutter til. Du runder den på 5. Ok, ja. Så, kjef for deg en firkant, en blokk. Ja. Okay, og så er det masse transaksjoner som blir registrert i den firkanten her. Ja. Til slutt så er det ikke plass i firkanten lenger. Nettopp. Og da har vi en blokk, og den blokken her, den blir linket, eller chained, ja. Til en ny firkant. Ja. Som har plass til nye transaksjoner. Ja. Ergo blockchain. Chain. Ok?
Så i Satoshi Nakamoto sin white paper sa han at block size, som hva er egentlig block size til Bitcoin i dag? Si den 8, 4. Si den, ok, la oss bare si en megabyte. La oss si det, ok? I whitepaperen så sto det at i fremtiden så må mest sannsynlig den her tilpasses, fordi at det kommer til å være veldig mange flere brukere på nettverket enn det det er når blockchain ble laget. Da satte de en block size limit på 1 megabit. Ja. Fordi det er bare 4 stykker på nettverket, og det funker helt fint. Pling, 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 den pinger, og det går bra. Ja. Nå er ikke det tilfellet lenger. Nei. Og da mente Roger Ver at nei, ved å stå fast på en og samme block size limit, så går du imot det som står i Bitcoin white paper. Mm. Jeg lager Bitcoin Cash, mm-hmm, som har en større block size. Mm-hmm. Og derfor er det det nye Bitcoin. Det høres ut som det gir mening. Hvem var det som ville ikke gjøre block sizen større, og hvorfor? Det er vel de koderne bak Bitcoin som refereres som core. Mm-hmm. Men jeg er ikke helt sikker når jeg sier det her, men jeg tror de ikke ville gjøre det fordi at de vet at det er second layer applications som Lightning som kan legges opp på Bitcoin. Og derfor så er egentlig block size limit irrelevant. Åja. Fordi du kan lage et helt nytt system. Ja, du kan, legge et lag oppå Bitcoin blockchain som heter Litecoin, og så er scaling løst. Du trenger ikke å krangle over block size. Nei, for da har Litecoin sin egen block size. Ja. Og sin egen hurtighet og sin egen egenskaper. Ja. Men det er da laget på Bitcoin sin plattform, da. Det er forka fra Bitcoin. Så Litecoin er en fork fra Bitcoin. Ok. Og de endrer algoritmen, de endrer koden. Ja. Og da skjer det en fork. Da blir det et helt nytt nettverk som skapes. Ja. Men du har jo et helt nytt sett med problemer med en gang en fork skjer. Og det er, har du støtte? Er det folk som er villige til å være minere her? Er det folk som er villige til å opprettholde det systemet her? Ja. Hvor mye er du villig til hvor mye insentiv er det for å gå over til Litecoin eller Bitcoin Cash? Right. Så du har egentlig ikke autoritet til å si jeg skal lage noe nytt, og det skal bli bedre. Det kommer an på hva resten av systemet gjør. Hvis alle sammen bytter system, så er jo det åpenbart vinneren. Ja. Det er jo ikke fordi Roger Ver sier et eller annet. Det kommer an på hvor er det all brukerne og minerne går hen? Eller blir de hos Bitcoin? Eller drar de hos Litecoin? Hvor er de drar hen? Og det kommer an på governance model. Lønner det seg å være hos Bitcoin? Det lønner seg å være hos Bitcoin Cash. Hvor drar brukerne hen? Drar brukerne på plass? Altså, det er hva var governance igjen? Governance er måten hele systemet er bygd opp på. Okay. Bitcoin-systemet. Ja. Hvor mye får du når du verifiserer transaksjoner? Ja, ok. Ja, nå, hvor lang tid tar det før det blir vanskeligere å mine? Difficulty, og så videre. Ja, nettopp. Det er governance model. Og governance model til Bitcoin er jo proof of stake. Nei, proof of work. Work, ja. Proof of work. Work, ja. Og EOS er stake. Og de har noe som heter distributed proof of stake. Uh-huh. Og her kommer det enda mer nyanser når det kommer til forskjellige plattformer. Lisk har noe helt annet. Huh. De har et voting system. Så det går dypere. Det er spennende. Der kan vi jo på en måte runde sirkelen tilbake til et eller annet
jeg nevnte tidligere om at det er mye spennende løsninger til mange spennende problemer i dette miljøet. Ja. Og det er jo de tingene jeg tenker på, ja, at det er ikke bare en vei til rom. Nei. Det er mange som prøver å finne i den beste governance-modellen. Ja, ikke sant? Fordi de mener at hvis vi gjør det på den måten her, så vil det tjene brukeren, mineren, alle sammen best. Fucking A, brother. Tusen hjertelig takk for en deilig podcast. Peace out, nigga. Mic drop.